Så skal vi høre at 1000 mennesker forrige uke samlet seg på Hellestø sør for Stavanger for å minnes hunden Tønnes, som ble skutt av en bonde da den gikk løs på eiendommen til bonden Jamma. Ja, og Mimir Kristiansson sier det lurer noen farer ved å gjøre et hundeliv like viktig, eller kanskje enda viktigere enn et menneskeliv. Noah reagerer selvsagt og sier dette er et forsøk på å drepe engasjementet for dyr. Ja, vi har med oss Mimir Kristiansson nå, forfatter og journalist. Vi har også her i studio Siri Martinsen, leder i NOAH for dyrs rettigheter. Velkommen til dere begge. Du er med oss på Skype fra Island, Mimir. Fortell litt om bakgrunnen for at du valgte å skrive et flammende innlegg mot dette engasjementet i går, Mimir Kristiansson. Altså, jeg har hatt hund hele oppveksten selv, så jeg vet veldig godt hvor trist det er å miste en hund. Men jeg synes det er noe som er på vei ut av proporsjoner når 1000 mennesker samles i et fakkeltog for å minne sin hund. Så man ser den uretten som foregår mot barn og mennesker rundt omkring i verden, i Gaza, i Syria, i Irak, men også tidligvis her hjemme, så ser man at det er langt fra engasjere like mye som drapet på denne hunden. Og da får det meg til å spørre om det er blitt sånn at dyr som vi har nært oss er blitt mer verdt for oss enn mennesker vi ikke kjenner. Og det synes jeg er farlig, fordi at det kan bidra til å degradere menneskeverdet. Så mitt poeng er ikke at man ikke skal være lei seg når man mister hunden sin. Det bør alle være, men det må være noe gangsyn i å forstå at dyr ikke er like mye verdt som mennesker. Martinsen, hva tenker du om det Kristiansson sier her? Jeg synes jo for det første at innlegget var noe av det mest useriøse angrepet på empati med dyr som jeg noensinne har lest, når man klarer å trekke opp både Breivik og Hitler og diverse historiske falsum opp av hatten for å prøve å få folk til å skamme seg over å være engasjert i dyrs rettsvern, så synes jeg det er grovt. Jeg kjøper ikke argumentet med at det er for mye empati med dyr i Norge. Det vi derimot ser er at folk begynner å reagere på det misforholdet i vårt rettssystem som gjør at dyr faktisk likestilles med ting. For det er det som er tilfellet. Det er ikke slik at dyr likestilles med mennesker på noe som helst måte, men dyr likestilles med ting i rettssystemet, og vold, grov vold mot dyr, likestilles med skadeverk. Det er derfor folk nå engasjerer seg mer og mer for å få en politisk endring og få et rettssystem som er mer i samsvar med folks rettsfølelse. Denne saken har skapt voldsomt engasjement, blant annet på sosiale medier, og mange mener at det er skammelig at vi i Norge samles til protest mot et hundedrap når barn i Gaza blir drept, slik Kristiansson også skriver om i sitt innlegg. Ja, jeg synes det er en skammelig sammenligning. Det gjør hverken lidende mennesker eller lidende dyr noe spesielt godt å sette dette opp mot hverandre. Og det forbauser meg at den eneste anledningen hvor man finner det for godt å vifte med den moralske pekefingeren i forhold til hva folk bruker sin tid og penger på, det er engasjement for andre levende vesener, altså engasjement for dyr. Mm. Man hører ikke reaksjoner mot at folk sitter og bruker kvelden på å se på fotball, gå på kunstutstilling, vaske bilen, drive med slektsforskning, hva det nå måtte være man fyller tiden sin med eller bruker pengene på. Men derimot, hvis man bruker en time på å markere støtte til dyrs rettsvern, da skal det skrives kronikker. Ja. Det er faktisk ganske skammelig i seg selv, fordi vi vet jo at det er sammenheng mellom empati med dyr og empati med mennesker. Noe av det viktigste vi faktisk kan gjøre i vårt samfunn er å innse at dyr er levende vesener, og begynne å ta vold mot dyr på alvor, for da viser forskning at man også kan forebygge vold mot mennesker. Kristiansson, det må jo være mulig å kunne tenke to tanker samtidig her. At du kan på en måte ikke beskylde de mennesker som gikk i toget for denne hunden for ikke å ha medfølelse med barna på Gaza? Nei, og det beskylder de heller ikke for. Jeg skriver også i denne artikkelen at jeg tror det er sammenheng mellom empati med dyr og empati med mennesker. Men man må sette det man gjør og hvilke handlinger man driver med i et visst perspektiv. Nå er min moralske pekefinger nok litt mer aktiv enn det Siri Martinsen tror, men jeg tror at man er nødt til å se dette voldsomme engasjementet i det perspektivet som er, hvilken grad man engasjerer seg for andre menneskers menneskeverd. Og dette er jo ikke bare dette fakkeltoget, det har jo også kommet voldsomme reaksjoner mot denne sauebonden, som nå er i retten, både han og eieren har jo
blitt tatt til retten for å forklare hva som har skjedd. Så dette er en politisak der han har mottatt drapstrusler, blitt fortalt at folk skal brenne ned huset hans, at han fortjener samme skjebne som hun. Og etter jeg har skrevet dette innlegget i går, så der sammenligner jeg, altså der stiller jeg spørsmålet, ville man redde sin egen hund eller en romtigger ut av et brennende hus hvis man hadde valget? Og jeg mener at det bør man ikke tenke på. Det bør være åpenbart at da skal man alltid redde mennesket. Men det kommer mail på mail fra folk som sier at de uten å blunke ville redde en katt eller en hund, framfor å redde en romtigger ut av et brennende hus. Og det er en skremmende holdning, synes jeg, som viser at man ikke er klar over hvor viktig menneskeverdet er, også sammenlignet med dyreverdet. Og det er vel et poeng Kristiansson har, hvis noen må tenke seg om på det spørsmålet han stiller i kronikken, om de ville reddet et menneske eller et dyr, og mange sier at de, ja, nei, da vil de uten å tenke seg om redde dyret. Da er det vel noe galt? Det er egentlig ikke et poeng, fordi det spørsmålet der, det går jo igjen nettopp med en hensikt. Og den hensikten det er at dersom du svarer at du ikke vil redde dyret, som da er det riktige svaret, så har man på en måte bevist at et dyr har lavere verdi, og derifra så skal du altså bevise at det er riktig å utnytte dem, at det er riktig å neglisjere dem, at det er riktig at de alltid kommer nederst i vår vurdering av hva vi som samfunn skal rangere som viktig. Det er der det spørsmålet kommer inn, og det er derfor det er så farlig å stille den type hypotetiske spørsmål. Hva er fasiten her da? Hvis vi skal spørre noe, er vi likestilt med dyr, mennesker, synes du? I verdien? Altså, per i dag så er jo dyr likestilt med ting, ikke sant? Det er det som er utgangspunktet. Vi kommer nok aldri i rettssystemet til å få dyr likestilt med mennesker, og det er heller ikke et poeng. Men det å ta vold mot dyr på alvor, det å innse at de er levende, følende skapninger, ja, det er alle og at vold... Nei, men rettssystemet er ikke enig i det. Fordi det behandles som skadeverk, dersom du for eksempel skyter en hund i magen. Det er derifra dette engasjementet kommer. Det er det alle disse menneskene vil rette på. Og så vil jeg selvfølgelig si at poenget med at man ikke skal komme med trusler og den type ting, det er alle enige i. Mm. Det er ikke det som er hovedengasjementet for dyrs rettigheter. Det finner man i alle debatter. Det er ikke poenget her. Kristiansson? Ja, altså, det finnes jo noen reelle motsetninger der dyr og menneskers hensyn kommer opp mot hverandre. Det er mat. Det er testing på dyr til medisinske formål. Det finnes en masse umotivert og unødvendig vold og misbruk av dyr, men i mange tilfeller så er det også nødvendig på en måte å sette mennesket og gi mennesket forrang. Og så er det jo sånn at det morsomme med dette engasjementet er jo at det er ikke alle dyr som har like stor verdi. Det er jo sånn at de dyrene som får et fakkeltog til seg er de dyrene som menneskene bryr seg nærest om. Sånn at når to huskehunder drepte 11 sauer i Asker i mars, så gikk ikke et fjes i fakkeltog eller brydde seg om det. Og det har som man ser mot sauebonde og sauer, som blant annet Lars Monsen har vært uttrykk for, der han spør seg hvor sauer skal få lov til å gå rundt og drite overalt i Norge. Det henger ikke sammen med et veldig godt syn på dyr, det er tvert imot det motsatte. En veldig sånn egoistisk syn på at den hunden du selv er nærest, er det viktigste i hele verden, fordi den er nær deg som individ, og det er hverken spesielt menneskeverd eller spesielt dyreverd. Tiden løper fra oss. Du må være kort til slutt, Martinsen. Ja. Det å fokusere på grums i nettdebatten her, det er en reell avsporing fra et viktig engasjement som nå stadig flere i det norske samfunnet har, i forhold til at dyr er levende vesener med en egenverdi, at rettsvernet til dyr bør styrkes, og at de ikke skal behandles som ting i rettssystemet. Og det må vi ta vare på. Det gavner også oss, og vi får et bedre samfunn for både dyr og mennesker. Ingen tvil om at denne saken vekker sterke reaksjoner. Mimir Kristiansson fra Island med oss på Skype, og Siri Martinsen, tusen takk for at dere tok dere tid til å bli med oss her på Nyhetskanalen og TV 2.